Hallo. I dag tenkte jeg at vi skulle prøve triks med 4 S-er. Jeg kan ta og stikke dem inn i forskjellige deler av bunken, sånn. Som er sikker. Dette er bare en test med nytt webkamera, så bear with me. Og da er da teorien her at det skal gå an å finne tilbake til de S-ene med å kutte sånn. Ja, jeg legger den bare der, du ser den i bildet. Ja. Aha. Jeg glemte å gjøre cutten.